Mange av virksomhetene som har plikter etter åpenhetsloven også del av et konsern. Med konsern mener vi for eksempel en selskapsstruktur som den her. Her ser vi at selskapet Åpen Bygg AS sammen med datterselskapene Åpen Elektro AS og Åpen Rør AS utgjør et konsern. Hvis deres virksomhet del av et konsern, det noen ekstra ting dere må passe på når dere skal lage en redegjørelse etter åpenhetsloven. Forbrukertilsynet får ofte spørsmål om hvilke selskaper som må lage redegjørelse, hvem som skal signere redegjørelsen, og hvor den skal publiseres. Dette får dere svar på i denne videoen. Vi vil bruke Åpen-konsernet som eksempel for å illustrere hvordan redegjørelsen kan lages og offentliggjøres for virksomheter i konsern, men også for å vise hva dere burde unngå å gjøre. Vær oppmerksom på at dette bare eksempler og korte utdrag, ikke en fasit. Når man snakker om selskaper i konsern, det 2 spørsmål som viktige å skille mellom. Det første hvilke selskaper i konsernet som har plikt til å offentliggjøre redegjørelse, og det andre rekkevidden av denne plikten, altså hva de må skrive om i redegjørelsen. Når det gjelder det første spørsmålet, kan flere selskaper i et konsern ha plikter etter åpenhetsloven samtidig. Alle selskaper i konsernet som oppfyller vilkårene for å ha plikter, må offentliggjøre redegjørelse for aktsomhetsvurderingene de har gjort. Vilkårene for å ha plikter kan dere lese mer om på nettsidene våre. I Åpen-konsernet har Åpen Bygg og datterselskapet Åpen Elektro plikter etter åpenhetsloven, mens datterselskapet Åpen Rør ikke har det. Derfor vil både Åpen Bygg og Åpen Elektro ha plikt til å offentliggjøre redegjørelse for aktsomhetsvurderingene de har gjort. Selv om morselskapet Åpen Bygg har plikter etter loven, blir Åpen Elektro altså ikke fritatt fra sine plikter. Og begge må offentliggjøre redegjørelse innen 30. juni hvert år. Når det gjelder det andre spørsmålet, rekkevidden av hva selskaper i konsern skal skrive om, så det en viktig ting man må merke seg for norske morselskaper. Norske morselskap må nemlig alltid redegjøre for aktsomhetsvurderinger av datterselskapene sine, også hvis datterselskapet har en egen redegjørelse. I slike tilfeller kan morselskapet henvise til datterselskapets redegjørelse hvis denne dekkende for vurderingene som gjort. Åpen Bygg må for eksempel redegjøre for Åpen Elektro og Åpen Rør i sin redegjørelse, selv om Åpen Elektro har egne plikter etter åpenhetsloven. Dere kan lese mer om dette i veiledningen på nettsidene våre. Siden både Åpen Bygg og Åpen Elektro må offentliggjøre redegjørelse, kan de velge å lage en felles redegjørelse. Med felles redegjørelse mener vi at Åpen Bygg og Åpen Elektro lager en samlet redegjørelse i stedet for å ha hver sin. De kan selv velge hvordan de skal fordele det praktiske arbeidet, men må passe på at alle kravene oppfylt, både når det gjelder innhold og det formelle for begge selskap. Alle virksomheter må minimum skrive om 3 ting i redegjørelsen. De må gi en generell beskrivelse av selskapet, opplysninger om de faktiske negative konsekvensene og vesentlige risikoene for negative konsekvenser som funnet, og om hvilke tiltak de har iverksatt og resultatene av disse. Hvis dere vil lære mer om disse minstekravene, kan dere se veiledning om dette på nettsidene våre. Både Åpen Bygg og Åpen Elektro har altså ansvar for at det lages en redegjørelse som gir en generell beskrivelse av virksomheten, informasjon om funnet de har gjort, og om tiltak og resultater. Hvis dere lager en felles redegjørelse, det veldig viktig at det mulig å se hvilke selskaper i konsernet som har plikter etter åpenhetsloven, og hvilke selskaper som redegjørelsen dekker. Det må også være tydelig hvilke deler av redegjørelsen som handler om de enkelte selskapene, og hvilke deler som felles for alle. Hvis Åpen-konsernet for eksempel bare skriver redegjørelse etter åpenhetsloven 2023 på forsiden av sin felles redegjørelse, og ikke forklarer noe mer i teksten, vil det hverken være klart hvilke selskaper denne redegjørelsen ment å dekke, eller hvilke selskaper i konsernet som har plikt til å offentliggjøre redegjørelse. I dette tilfellet vil det derfor ikke være mulig for hverken allmennheten eller Forbrukertilsynet å se om Åpen Bygg og Åpen Elektro har oppfylt redegjørelsesplikten. I stedet kan Åpen Bygg og Åpen Elektro for eksempel starte redegjørelsen med å gi en oversikt over konsernet og skrive hvilke selskaper som har plikter etter åpenhetsloven, og hvem redegjørelsen dekker. Da vil det ikke være tvil om at dette Åpen Bygg og Åpen Elektro sin redegjørelse. I en felles redegjørelse må dere passe på at det enkelt å finne frem til delene av redegjørelsen som handler om de ulike selskapene i konsernet. Dette gjelder for alle opplysningene i redegjørelsen med innholdet, altså beskrivelse av virksomheten, informasjon om funn og tiltak. Noen deler av redegjørelsen kan inneholde informasjon som felles for alle selskapene i konsernet.
For eksempel hvis alle har vedtatt like retningslinjer og rutiner om ansvarlighet. Da må det også være klart at denne informasjonen gjelder alle. Åpen-konsernet har valgt å sette opp redegjørelsen sånn at de først har en del hvor de gir en generell beskrivelse av de ulike selskapene, inkludert informasjon om retningslinjer og rutiner, før de videre har laget et kapittel for hvert selskap, hvor de skriver om de negative konsekvensene som er funnet, og hvilke tiltak som er iverksatt, og resultatene av disse. Dette er bare én måte å lage redegjørelsen på, men strukturen gjør at det er enkelt å finne frem til informasjonen om de ulike selskapene. Det kan også være nyttig hvis selskapene i konsernet driver med ulike aktiviteter, som det ikke nødvendigvis er naturlig å skrive om samlet. Hvis dere synes det er vanskelig å lage en felles redegjørelse som også blir oversiktlig, kan det være lurt å heller lage separate redegjørelser. Som nevnt er det frivillig å ha en felles redegjørelse, og dere må selv velge den løsningen som på best måte gir allmennheten innsikt i aktsomhetsvurderingene dere har gjort. Når dere har fått oversikt over hva redegjørelsen skal inneholde, må dere se nærmere på de formelle kravene. For generell informasjon om de formelle kravene til redegjørelsen, utforming, offentliggjøring og frist, kan dere se veiledningen vår om dette. Her kommer vi bare til å snakke om de tingene som er ekstra viktige for selskaper i konsern. Tidligere nevnte vi at det avgjørende for hvem som må offentliggjøre redegjørelse, er hvilke selskaper i konsernet som har plikter etter åpenhetsloven. Dette er også avgjørende for hvilke nettsider en felles redegjørelse må offentliggjøres på. Alle selskaper i konsernet som har plikter etter loven, må publisere redegjørelsen lett tilgjengelig på nettsiden sin. I Åpen-konsernet må for eksempel Åpen Bygg og Åpen Elektro publisere redegjørelsen på nettsidene sine, mens Åpen Rør ikke må det fordi de ikke har plikter. Hvis dere ikke har egen nettside, må dere likevel offentliggjøre redegjørelsen på en annen måte. Hvis dere er del av et konsern, kan det være naturlig å publisere redegjørelsen på nettsiden til et annet selskap i konsernet. Hvis dere gjør det, må det være tydelig at redegjørelsen tilhører nettopp deres selskap. Det gjelder uansett om dere har en felles eller en egen redegjørelse. I dette tilfellet er den felles redegjørelsen for Åpen-konsernet bare publisert på Åpen Bygg sin nettside, siden Åpen Elektro ikke har sin egen. Det fremgår av både teksten på nettsiden og innholdet i redegjørelsen at den også gjelder for Åpen Elektro. Derfor vil det ikke være noen tvil om at både Åpen Bygg og Åpen Elektro har offentliggjort en redegjørelse. Husk at redegjørelsen må signeres før den offentliggjøres. Forbrukertilsynet får ofte spørsmål om hvem som må signere en felles redegjørelse for konsern. Alle selskaper i konsernet som har plikter etter åpenhetsloven, og som redegjørelsen dekker, må signere. Som oftest vil det være styre og daglig leder i selskapene som må signere, for eksempel sånn som Åpen Bygg og Åpen Elektro har gjort her. Åpen Rør trenger ikke å signere redegjørelsen, fordi de ikke har plikter etter åpenhetsloven. I denne videoen har vi forklart hva det er særlig viktig at selskaper i konsern tenker på når de skal offentliggjøre en redegjørelse etter åpenhetsloven. Hvis dere trenger nærmere veiledning om hvilke krav som stilles til redegjørelsen, kan dere se videoene våre om innhold og formelle krav.